Hei, jeg heter Stian Bones, og jeg historiker ved Universitetet i Tromsø, Norges arktiske universitet. Jeg skal i denne videoen introdusere dere for nettemnet Norge og den andre verdenskrigen. Emnet starter nå i høst, og jeg er på tur til Bispegården i Tromsø, der jeg skal ha en prat med historiker Vidar Eng, som er ekspert på 1940. Han skal fortelle litt om hvorfor Bispegården hadde betydning for det som skjedde med Norge under den andre verdenskrigen. Hallo Vidar, det var veldig hyggelig du kunne komme hit til Bispegården. Ja, hyggelig det for meg også. Dette er jo et kjent historisk sted for oss å drive med krigshistorie. Hva er det som gjør dette bygget så historisk? Nei, det er jo særlig det som skjedde da, i 1940, at det var faktisk da Norges regjeringsbygning i 2-3 uker. Ja. Her satt altså statsråder samlet og hadde møter, og her var også kongen til stede. Ja, han var ikke her hver dag, men statsrådene de møttes til regjeringskonferanser hver dag. Og så var det da statsråd med kongen innimellom. Han bodde jo noen mil unna Indre Troms, så han måtte komme med bil eller båt hit da. Ja. Du sier kongen var for det meste, oppholdt seg for det meste i Indre Troms. Var det sånn at konge og alle regjeringsmedlemmene var i Tromsø hele tiden? Nei, alle var jo da litt spredd rundt i distriktet først, for de kom jo hit om kvelden 1. mai 1940, og da var de veldig redde for at hvis de var i Tromsø, så ville tyskerne bombe byen. Derfor så spredde de seg rundt om i distriktet, og det var først fra 19. mai at regjeringen fant ut at de kunne ta sjansen på å samle seg i Tromsø. Ja, nettopp. Kongen var også her i dette bygget ved flere anledninger, men først og fremst så var dette arbeidsplass og regjeringskontor for de statsrådene som var til stede. Fant de plass her i dette bygget alle sammen? Nei, de gjorde ikke det da. Men en god del av departementene holdt til her. Det var ikke så mange folk det handlet om da. Men statsministeren hadde kontor her og flere av de andre departementene. Men noen hadde også kontor nede i Tromsø sentrum et stykke unna. Da regjeringen kom hit til Tromsø og etablerte seg i 1940 under felttoget, hadde de noen ideer? Trodde de at de skulle være her lenge? Ja, jeg tror de var veldig usikre, men de styrte som om de kunne komme til å bli her lenge, for de visste jo ikke. Så de sendte jo ut regjeringsdekreter og diverse ting som tok høyde for at de kunne komme til å bli her lenge. For de visste jo ikke da hva som ville skje, men jeg tror nok de var usikre, fordi at krigslykken ute i Europa var litt sånn at man kunne tro at Tyskland kanskje ville rykke fram videre. Det var, mens regjeringen var her, planer som gikk ut på at de kunne komme til å være her lenger. Man tenkte seg at området, den nordligste delen av Norge, kunne bli et slags eget, nærmest selvstyrt område videre også. Ja, det var en av planene, at man skulle dele Norge midt i Nordre Nordland, i Sørfold omtrent, og så at man kunne styre det frie Norge i nord, og så at tyskerne kunne okkupere resten av landet, det meste av landet da, i sør. Men dette ble jo en dødfødt idé da, det ble ikke realisert. Nei. Dette bygget er jo altså historisk, men ble det tatt noen virkelig historiske beslutninger i dette bygget? Ja, det må man jo kunne si. Men i alt selve regjeringsarbeidet, styringen av landsdelen, så var mye av denne rutinen i gang allerede da. Fylkesmannen Hans Gabrielsen hadde jo lagt føringer tidligere og bestemt hvordan ting skulle være, så regjeringen kunne på en måte bare overta et ferdig opplegg. Så den store beslutningen, det var jo, hva skal vi gjøre hvis tyskerne kommer hit? Skal vi flykte videre til England, eller skal vi bli på en eller annen måte? Regjeringen og kongen bestemte seg altså for å gå i eksil, og det er den store og viktige beslutningen. Men kongen var veldig i tvil. Ja, særlig en dag så mente han at han burde bli i landet og dele skjebne med det okkuperte folket sitt. Men han ble jo nok så raskt overtalt at det beste for landet var at han beholdt sin frihet og kunne lede landet fra eksil. Men flere av statsrådene var jo også i tvil hva man skulle gjøre. Men til slutt så endte de alle opp
12 statsråder og kongen og kronprinsen med å bli enige om at de måtte bare dra videre. De dro videre herfra til eksil I London den 7. juni 1940. Og nøyaktig 5 år senere, den 7. juni 1945, så kom kong Håkon den 7. tilbake til Norge og til Oslo da. Kongen hadde sans for timing og for det å finne spesielle symbolske markeringer. Mm. Ja, han hadde det. For eksempel så dro han jo herfra på et britisk krigsskip, men han synes det var veldig viktig å bli satt ombord etter skipet av en norsk båt. Han skulle ikke liksom forlate land I Norge på en britisk båt. Han skulle fraktes ut til en britisk båt av en norsk båt. Det var viktig for han. Det var viktig for han. Takk skal du ha, Vidar Eng, for at du kom hit og delte denne historien med oss. Andre verdenskrig reiser mange av de virkelig store spørsmålene I historien. Hvordan reagerer man når krigen kommer til et land som man bor I? Hva bestemmer politikerne, eller hva tror de at det lurt å bestemme når krigen kommer? Hvordan skal man leve I et samfunn I lag med sine okkupanter? Og hvordan det man skal innrette seg I forhold til okkupanten når dagliglivet går og går? Skal man strekke seg? Skal man innrette seg og tilpasse seg okkupanten? Og hvor går grensen for sånn tilpassning? Hva gjorde krigen med de som bodde I Norge? Og hva gjorde krigen med selve landet? Det store spørsmål, og det store spørsmål som vi tar tak I dette nettemnet, og som du skal studere, og vi skal utarbeide og se på sammen. Spørsmålet reiser seg også om hva skjedde med staten Norge, eller hva skulle skje med staten Norge? Norge var en relativt ung stat, og I alle fall en relativt liten stat I Europa. Ville den overleve? Og hvordan ville den I tilfelle se ut? Studiet delt I flere hovedtema, eller moduler, som vi kaller det. Det delt opp I alt 5 moduler. Den første realhistoriske delen, den handler om opptakten til 2. verdenskrig. Og du skal lære om opptakten til det som skjedde, Norges plass I den internasjonale krigspolitikken, både før 1940 og etter 1940. Det neste hovedtemaet handler om okkupantmakten, om det regimet de bygde ut, de institusjonene som var I Norge, Hæren, tyske Wehrmacht, sikkerhetspoliti, og økonomisk aktivitet. Hva ville tyskerne med Norge? Hva gjorde de økonomisk og når det gjaldt utbygging av infrastruktur? Et tredje hovedtema dreier seg om folk, om samfunnsmessige perspektiv, om både hvordan folk reagerer I forhold til okkupantmakten, men også om forfølgelse av folkegrupper, om folk som på flukt, om aksjonene mot jødene, og tema som tilknyttet av det, altså et samfunnsmessig perspektiv. Til slutt så dreier det seg om frigjøringen av Norge, og vi ser det I et internasjonalt bilde. Hele spørsmålet om hvordan Norge skulle bli gjort fri, og hvordan man måtte samarbeide mellom stormaktene for å få det til, og til slutt oppgjøret som skjedde I Norge, etter at krigen var slutt. Hva skulle man gjøre med de som hadde samarbeidet med okkupantmakten? Vi jobber oss gjennom temaet gjennom ulike faser. På den måten at modul 1 og 2, de 2 første hovedtemaene, de publiseres først. Og deretter publiseres modulene I rekkefølge på Canvas, som vårt nettportal eller nettsted der undervisningen foregår. Etter hver modul, etter at dere har jobbet I stund med hver modul, så kommer det et arbeidskrav knyttet til hver enkelt modul utover. Dere får tilbakemelding på 2 av arbeidskravene, skriftlig tilbakemelding. De andre 2 arbeidskravene blir å ha en annen form, og da blir det ikke gitt en skriftlig tilbakemelding på samme måte.
Til slutt avsluttes kurset med en skriftlig eksamen. Til å hjelpe dere underveis, så har vi et pensum som ligger i Canvas-rommet. Og i tillegg har vi grunnboka som jeg holder her, som er Ole Christian Grimnes sitt nye verk om Norge under 2. verdenskrig. Godt skrevet, perspektivrikt og lærerikt. Da er vi glad for at du har valgt dette studiet, Norge og den 2. verdenskrigen, og vi er glad for å komme i gang. Velkommen!